stopp litt. Før du kan grille, er det noe du må gjøre? Det er viktig å sjekke gassgrillen før grillsesongen. Grillen har gjerne stått ute i kulde i løpet av vinteren. Slanger og koblinger kan ha fått skader, og du kan få en gasslekkasje og i verste fall brann. Det første du bør gjøre er å sjekke gasslangen. Knekk slangen, se til sprekkdannelser. Sjekk også at regulatoren sitter godt festet med slangeklemme. Sjekk produksjonsåret på slangen. Er slangen mer enn 2-3 år gammel og slår sprekker, bytt den ut. Det er viktig å feste trykkregulatoren riktig på flaska. Ofte vil du høre et klikk. For å sjekke til lekkasje, bland en god kopp med oppvaskmiddel og litt vann. Smør på koblinger og slange, og se etter bobler. Her ser vi tydelig en lekkasje. Vent litt. Det er fremleis noe som er feil. Denne grillen står for nærme veggen. Pass på å ha god avstand, minimum en meter. Flytt flaska vekk fra grillen. Ikke ha flaske i skapet. Under grillen så er det oppsamlingskar for matrester og fett. Her er det viktig å gjøre rent. I oppsamlingskoppen danner det seg også mye fett. Denne er det viktig å bytte, så det ikke tar fyr. Følger du disse rådene, kan du grille helt trygt. Likevel. Skulle det begynne å brenne, lukk lokket, steng gassen og fjern gassflaska.